Jeg fikk litt ting I morgen. Hvordan kan Satan styre heimen? Han vil kalla over I Korinterbraven 4. Øren Korint 4. Godur hesa heims. Han som nu valtar I luftene. Han valtar I luftvorsta. Og heimeren for å fylgja, alle heimeren for å fylgja djauren og tilbya drekan. Og I enda tøyne. Hvordan gjør han det? Jo, 17. Thessaloniske brev tåsar om han den vonda som antikrist, at han skal koma for fram vi likvande undrun. Lying wonders. Det liggen, men det ser ut som et under, men det ikke satt. Det ikke satt. Det ikke av sannlagan, det ikke substanser i det, det ikke ordentlig. Jo, jeg har hørt, det tar som tåsa nek, og tar som kjenner til det her, kristner menn, og en som heter Alan Lamont, han gjør ikke video langt, men han tåsa om the Jesuit power structure, og frumurarnar, og Bilderbergers, og Templarner, og Knights of Malta, og alt det her, til knutt saman. Det forskjellige balkar, du vet, Iverarne da kanskje jesuitterne, tar sender ut, tar en 20,000 jesuitter. Trener og sender ut at infiltrera og at klintra opp og I valdastianar og I avvusen likla posisjonen og I media og I politikk og I kanskje WHO og I allon sånn maktposisjonen. Her kunne tar knappt sita. Folk tror ikke tøy tar man sier til at det korrupsjon og at det liggen at det passar ikke, at det ikke, at det blir først fram som nekka, at det ikke en epidemi, og ikke døyre av sånn. At det dreper ikke mer enn et vanlig forkølelse. Forkølelse 2016, han dreper øyne folk. At det ikke dreper mer enn det. Det kan ikke passa. Altså, at det heimeren gjør det til sammen, så må det være sannlig uten, og det er kaldsvarslig. Hvordan det blir til? Jo, tog at det liggen fra her som det blir sendt fra. Fauci, jesuitter. Og det var I ætlene sin likla posisjonen. Downing Street 20, at det premierminister, at den premierminister og I Bretland, sørste årene har vært jesuitter. Hattle møte til vår katolske kyrkjen og I møte sin egna. Ikke en av okkon. Og så det så her valda pyramidene, og overast det avvise personer, du vet. Rockefellers øyner. Bilderbergs et annet. Og så det Heimsbanken og ditten og datten, du vet. Da skulle bare ha en 200 likla posisjoner I heimen, så kunne det støyre heimen akkurat som de vilja. Og det liggen. Kaldsvart liggen som de fører fram, tar tøla og bedreie og likva, og støyre heimen, og et social engineering. Det tar finna på likla år, som, og det vil kanna, hva det her sin setningen, dette året gjer, hvis du brukar det nå ofta. Hva det gjer, hva det bryter, hva det klipper, det gjer allan befolkningen linar I fyrtøy, og så gløyda, så det klart til å være langur. Og det langur ut I godløse. Alla tøyna. Ja. Så hatta vil jeg gjøre dere forstanda. At det en valda pyramida I heimen og tar undermenn. Og det som da gonger ut på tjadam, lett meg bare si at akkurat som det at brauta Vesturheimen kristna, protestantiska Vesturheimen, nyer. Amerika, England særlig, England ikke la kjenne atter. Det fullstendig affære. Og Skandinavia, Tyskland og alt det her. Få det å bodja seg. Fyrir få det atter under paven, så paven kan ruse opp. Det det som tar bliv stående til jesuittene 1504, til affære ut og infiltrera og likva og bedreia og tøla protestantiska heimen under atter paven. Her fer jeg ikke. Her kommer ikke vittekon. Jeg kommer ikke vittekon på Ilagrunnsfer til Rom.
att kissa pavan. Aldrig. Så att det ligger. Og tar skulle bare styra mediene, tar skulle eie trudjar tar størst og mediestånanar, fjallmila stånanar av hjørne. Tar skulle eie trudjar tar størst og det som alt lustar etter, det som myndar, det som er det største, du veist, eldsta, mest utbrøyta, kanskje, du veist, som hever bæg og størst blæ og heimasui og ditten datten, en ordentlig tøyndaståner. Tar skulle bare styra tøy, og i en viktig landet, og i en annakors Bretland, London, eller New York, eller et eller annet. Men tar jeg mengst lukt. Tar så slå taunan an, og det den samme taunen som kommer ut fra Kvøytahusen, under Fauci, samme taunen som kommer fra WHO, og ditten og datten, og det største London takk under. Og så det til minne London, ja, hvis det ikke gjør det som vet, så høtter man det bare. Men det kunne vi ikke. Vi må gjøre, og Danmark gjør det her, ja, så listra alt for førske lockdownsfalskene etter. Det gjør akkurat som de, utan å huksa. Sånne ganger, sånne bodger alt seg for en kaldsvartarleggen. Reist ikke korona. Reist ikke korona, morgen et forkølelse. Og et eldre sjukt folk som får et ringt forkølelse i livsvanta. Det har vi vita i flere hundra år. Det bare eldre sjukt folk som dodger av korona. At det ikke nekka vei nekka forkølelse. Og så skal alle heimren lesas nyer fyrjas nær. Man hever en agenda. Det å få en sprøyt under hvort menneska gjør. Hva til? Tog man vil gjøre noe avvist vi menneskene. Gjøre det sjukere, gjelda en avvist prosentpart, og ditten og datten. Og så kappast at London om å gjøre vaksiner. Vaksiner har det lengst siden har klarat. De har haft vaksiner klarat, Arndor sendt og viruset ut. Tar det sjálfur framlagt av viruset. 100% sikkert. Om det framlagt til Kina eller Amerika til lykka mykje, at det alt samme rotta. Ikke endelig stjøtnen i USA og stjøtnen i Amerika, men til deep state i Amerika, og til deep state og alt det til, marxister og kommunister, tar anti-frie heimeren, tar vil ha frie heimen borstor, tar vil ha et heimstyre som fascistisk, marxistisk, diktatorist, antifralse. Det det som de vil ha. Og det her England vel av at komma til, Tyskland og Amerika østene. Det som det kommer enda vid til vi får et heimstøyres læs som lydest stjøtnen i Kina. Snakket ta. Bagatellisere alt ta. Lydje øyrene ta. Jeg tykker vi har fått ikke noe forstand. Fått ikke noe forstand. Nu har vi givet deg noe sinter i morgen. Gjør så vel.